klar. Helt først i kveld så skal vi ta inn Alexander Rybak, som nå er klar for en ny runde i Melodi Grand Prix. Det er 9 år siden han gjorde denne eventyrlige suksessen med Fairytale, og tok altså den aller største og mest solide seieren i Eurovisjonshistorien, og skapte Rybak-feber i hele Europa. Вы самая лучшая публика в мире. Herregud, hva har jeg gjort? Alexander Rybak! Ja, det er altså 9 år siden du lagde dette eventyret da du vant i Moskva, og lagde hysteri også da du ventet tilbake til Norge. Hva husker du av den der situasjonen ute på Gardermoen? På Gardermoen? Det er rett og slett yndlingsdagen min, og så sa jeg jo da jeg så hele det folkehavet på Gardermoen, og jeg måtte bare, i stedet for å hilse på alle, jeg er veldig glad i mennesker generelt, i stedet for å hilse på hver og en av de, så måtte jeg bryte meg, nei, det er jo ikke jeg som brøyte meg gjennom, jeg måtte gå sånn mellom 4 bodyguards, ikke sant? Og de brøyte seg forbi barn og gamle, og da sa jeg, og det ble jo sitert i alle aviser, da sa jeg, hva har jeg gjort? Fordi jeg hadde lyst til å hilse på alle, men jeg inviterte folk til en fest som jeg brøyta meg forbi. Så det kunne jo, jeg skjønner at folk tenkte at det var sånn diva-ord, eller sånn, dumme meg, hva har jeg gjort nå? Fy! Men det var rett og slett, jeg tenkte, jeg har invitert folk, og så hilser jeg ikke på Ja, for dem. du hadde egentlig lyst til å bli der, og ta et kalas ute i ankomsthallen. Men jeg skjønte at akkurat var det et sted som man skjønner at man kan ikke bli for evig og alltid med 5000 folk, så er det kanskje Gardermoen da. Så måtte du runde av den festen litt raskt. Ja, så jeg håper folk har tilgitt meg etter det, men det var i hvert fall... Jeg tror det. Det var i hvert fall en kjempefest å komme til. Og var vakreste bildet ever. Og nå så skal du altså hive deg i gang igjen og være med i Melodi Grand Prix. Enda du sa sist at dette skulle du ikke gjøre flere ganger. Hva er det som gjør at du kjente at jo, en tur til? Jeg vet ikke, Jahn Teigen. Jahn Teigen. Jeg har alltid vært fan av Jahn Teigen, men de siste årene så har jeg bare blitt mer og mer glad i han. Han har blitt min største idol. Jeg har vært med på et sånt program hvor man hyller han og sånn. Og jeg liker Jahn Teigen-tilnærmingen til Grand Prix. At hvis man har noe på hjertet, hvis man har en sterk låt som man har lyst til å dele, så er Grand Prix rett og slett en fantastisk scene, Spektrum, og hele Norge følger med. Så hvis det er et budskap, for eksempel, som jeg føler at jeg har i år, så er det veldig deilig at det budskapet når ut til enda flere folk via Grand Prix. Ja. Og Jan har jo vært ganske sånn raus med seg selv. Altså, det har gått dårlig, det har gått kjempedårlig, det har gått kjempebra. Altså, tenker du også at det er greit, liksom? Det er ikke bare greit, det er den eneste måten å gjøre det på, tror jeg. At enten man kommer videre, ikke kommer videre, vinner, ikke vinner, så må man fortsette å utfordre seg selv. Og man må også fortsette å tørre å glede andre, hvis man har såpass tro på at det er det man gjør. Du kan begynne å se på det. Altså, du kan jo se på det som en slags NM. Altså, du kan være med hvert år. Ja, ikke sant? Man kan... man sier jo ikke til det tyske fotballaget at ja, men dere vant jo for 4 år siden. Er ikke tør dere det her da? Blir ikke det sånn... Tusen takk. Du, Alexander, da du vant i 2009, så var det også starten på en stor internasjonal karriere.
som vi egentlig ikke, altså vi legger ikke så veldig mye merke til det her i Norge, men du er veldig mye ute i verden. Hvor mye er du på farta og reiser? Nå har jeg, i tillegg til å ha hatt 48 julekonserter nå nettopp, så har jeg jo reist i nesten 20 land på ca. 4 måneder. Ja. Det er ganske voldsom rute man legger ut på da. Og dette er jo selvfølgelig knyttet til at siden mamma og pappa kommer fra Hviterussland, så snakker du russisk. Du kan gi intervjuer på russisk, gi ut låter på russisk. Ja. Og det er jo selvfølgelig nøkkelen når man henvender seg da særlig til publikum østover. Og jeg har hentet fram noen små glimt av dette livet ditt som østeuropeisk popstjerne. Nå skal dere få se på dette. Se her. Олександр Рибак. Олександр Рибак. Может быть, сможем мы разорвать оковы сна и вместе будем навсегда и может. Сюрприз для вас. Александр Рыбак собственной персоной. Александр Рибак, Катя Кузнецова. Беспокойная я, успокой меня. Alexander, dette her er jo en versjon av deg som ikke vi kjenner så godt i det hele tatt. Og også hun der siste dama her med blomster på huet, det er deg. Ja. I et slags, fortell om det programmet. Det er rett og slett hver gang vi møtes på steroider, kan man si. Det er at man ikke bare prøver å kle seg ut som folk, men man får rett og slett sånn plastikk oppå ansiktet, og man får, hva heter det? Ja, altså enorm teatersminke, holdt jeg på å si. Ja, det er jo ikke sminke, men bare rett og slett sånn der, man får jo klumper på seg. Også, ja. Så du kler deg ut som en artist du rett og slett skal hylle? Yes. Og så er det flere deltakere, og så er det en vinner til slutt. Og jeg kom på andreplass, men så... Og så... Jo, men altså, det er ganske likt. Vi har bilde av både deg da, og denne store russiske sangerinnen som du da skulle hylle. Hva heter hun? Rumidova? Rumina. Ja, Rumina. Altså, se på dette, det er jo ikke så gærent. Du er ganske lik. Ja. Trivdes du? Altså, var det gøy å være i drag? Du må se en annen gang at jeg var Gloria Gaynor. For jeg har vært Elvis og Gloria Gaynor, og det var ikke bare russiske kjendiser da. Men jeg synes det var kjempegøy. Det var veldig vondt å få av seg, skrape av seg den der grusomme... Men ellers var det kjempegøy. Og det er veldig mange kompiser som tenkte sånn, ja, men hvorfor gjør du sånn der russ? Er ikke det rart å drive og kle seg ut? Så det er jo ulike kulturer da, selvfølgelig, som jeg ofte må ta. Så i Russland så spør de, men er ikke det rart at hver gang vi møtes, det skjønner de ikke. At jeg presenterer min nye single foran 6 folk som spiser suppe. Det var det. Det er jo ingen som skjønner. Synes det var litt smått, liksom? Ja. Du er altså med på en masse TV-show, forskjellige opptredener og konserter, men sier du nei til ting? Har du sagt nei til fet tilbud fra østeuropeiske land? De ville ha meg med på Ungkaren. Er det heter Bachelor? Ja, Ungkaren, ja. Og jeg sa nei og nei, og de doblet honoraret. Til slutt så ble det 950 000 euro. Og ja, ikke sant? Men det er rett og slett, uansett hvor mange penger det er, så er det noe med hva man kan leve med i etterkant. Da. Og det er noen som kler det. Noen er flinke til å traktere 30 damer på en gang. Men jeg tenker at ja, jeg kunne fått de 8 millioner kronene nå. Nei da, og så... Mens nå så hadde jeg kanskje vært 8 millioner i gjeld, fordi ingen hadde tatt meg seriøst etter det. Pluss at kanskje jeg hadde hatt litt mindre sjanse på min kjære Julie, som jeg har vært sammen med nå i 2 år. Så alt i alt er jeg veldig, veldig fornøyd. En god avgjørelse. Ja. Og hun
sitter vel her i salen denne, håper jeg. Ja, det er bra. Hvordan er det? Når du da altså, har litt sånne parallelle verdener som du kan besøke og være i, merker du at det er andre forventninger til deg, for eksempel i Russland, da, enn det er til deg som artist her i Norge? Ja, absolutt. Det er ulike normer, er det det heter? Altså ikke regler, men sånn som man forventer av folk. Sitter jeg på T-banen for eksempel i Aserbajdsjan, for å komme meg raskere frem, for det tar jo sånn 5 timer raskere å komme seg med T-banen og være i kø med bil. Men så kommer det kanskje noen folk og sier, for det første så er det ingen som vil snakke med meg plutselig. Alle bare ser litt sånn surt på meg. Hvorfor det da? Jeg aner ikke. Jeg synes det er hyggelig å være på T-banen her, ikke sant? I Oslo. Jeg tar T-banen ofte. Mens der er det sånn, også til slutt så kommer det bare mann som lener seg bort og bare, du, hva gjør du her? Er det sånn TV-opptak nå, eller noe sånt? Hva skal vi gjøre nå? Så skjønner jeg at rett og slett det er frekt å ta T-banen i enkelte land. Russland, Aserbajdsjan, der de ser på det som altså alle ønsker å bli kjente og kanskje bli rikere. Og da når det er noen som har oppnådd noe av det, så synes de tydeligvis at det er uforskammet å leve som dem, da. Og da kommer jeg jo tilbake, og da tenker jeg, nå skjønner jeg kjendisbransjen, ok, så kommer jeg tilbake til Norge. Feteste limousinen og briller og sånn, solbriller og stjernebriller og litt sånn. Nå overdriver jeg da, men så skjønte jeg fort at det er ulike land har ulike normer. For i Norge skal du snobbe nedover, ikke sant? Her skal du ta T-banen. Her er det hyggelig om man tar T-banen. Og du driver og kjører rundt i limousin og tror du er noe, ikke sant? Det er forskjell på land. Så dette driver du og lærer deg, rett og slett. Ja, jeg liker mye bedre denne tilnærmingen vi har her, altså. Det er mye lettere å ha beina på bakken. Ja. Og så opplever du noen ganger at det som funker i Hviterussland eller i Russland, det blir gærent her. Som for eksempel da du stilte opp på bildet med Lukasjenko, diktatoren. Da ble det litt styrete her hjemme i norsk presse. Ja, det var mange uforutsette ting der, men det er en av de som jeg husker mest, ja. Tenkte du ikke på det da, at folk kom til å tenke her at det kan du ikke gjøre? Det burde jeg i så fall ha tenkt på da jeg sa ja til å være med på det. Det var jo en missekonkurranse som ble arrangert av presidentskapet. Og når presidenten inviterer meg, når jeg først sa ja, da kan man ikke drive og tenke på at når han tar bildet, så bare sånn, nei, der går grensa. Må vi tenke på hva Amnesty vil synes. Ja. Altså, så ja, jeg fikk jo kritikk for det, og jeg skjønner hvorfor. Men må du tenke litt nøye på hva du kan gjøre, fordi at disse to verdenene møtes? Det er, først og fremst, så er jeg heldig. Jeg har en karriere her i Skandinavia, jeg har en karriere i Østeuropa, og da i hele verden så finnes det jo skandinavere og østeuropeere. Men det er som sagt ulike kulturer, ulike måter å tenke på, og det begynner som i sånn helt uskyldige ting når jeg er med på Allsang på grensen og bare synes det er så deilig å være der og bare brøler ut at det er de vakreste jentene i hele verden er jo her, samlet i Halden. Og så kommer noen russere og analyserer det jeg sa, og hvordan kan det... Så blir det gærent! Ja. Og det du sier her nå i kveld, det blir jo umiddelbart oversatt av noen iherdige fans der ute, som sørger for å få dette opp på russisk, og så sprer det på fansiden overalt. Så jeg håper at jeg virkelig har vært snill gutt nå. Du har vært snill gutt. Jeg tror dette går bra. Tror du ikke det? Ja. Alexander, nå er du altså da snart klar for Melodi Grand Prix. Jeg er klar. Låta er klar. Er jeg klar nå? Ja, men hva slags oppvarming trenger du å gjøre frem mot 10. mars? Jeg utfordrer meg selv veldig nå. Det er jo mindre fele og litt mer bevegelse. Jeg tør ikke å si dans, men bevegelser. Og alt det der... Jeg merket det da jeg spilte inn musikkvideoen, at det er jo påkjenning også for kondisen. Ja. Så nå driver jeg og trener på for at de 3 minuttene skal bli lettere. Så jeg ser mye på fotball hjemme.
Og mens jeg ser på fotball, så løper jeg opp og ned på stedet. Jeg bare står og tripper. Og så er det sånn kondistrening, og så venter jeg. Og så synger jeg et refreng, og så løper jeg igjen. Og så synger jeg et refreng, og prøver å gjøre det mens jeg er andpusten. Ja. Hvis jeg klarer det, så vil jeg gjøre det veldig bra i Spektrum, og jeg tror fansene vil bli veldig fornøyd. Interessant. Jeg tror det, da. Vi gleder oss til å følge med på dette eventyret med deg nok en gang da i Melodi Grand Prix. Og tusen takk for at du ville være sammen med oss her i Det er kveld. kjempehyggelig. Takk skal du ha.